at det kunne ende slik. At det skulle få så fatale følger. Jeg ønsket bare å gjøre alt det beste for familien. Du skjønner det? Ingenting av dette ville skjedd hvis ikke du hadde gjort som du gjorde for over 20 år siden. Jeg sier ikke at jeg er uten skyld. Du lekte Gud, og jeg måtte rydde opp etter deg. Alt ville gått bra hvis ikke hun hadde. Jeg så ikke hva som var i ferd med å skje med han. Rett før det smalt, så... Kanskje tiden er inne. Kanskje alt er over. Kanskje det er en ny start. Kanskje det er en ny start.